Hei, jeg heter Joakim. Og jeg er Stine. Nå skal vi gå rundt og høre med noen elever hva de liker å gå på fast. Hvorfor søkte du Foss? Jeg søkte Foss fordi det var en byskole, og jeg hadde hørt veldig mye bra om den fra venner som går her. Hva var det du hadde hørt om Foss? At det var bra, liksom, at det var kule folk, bra liksom, mellom trinn, gode lærere, og spesielt Risa, ja. Hadde jeg hørt masse om, kantinemannen, og veldig gode brownies, så ja, jeg hadde hørt mye forskjellig bra. Og det var sant? Det var sant. Det var sant. Jeg føler at Foss er like bra, om ikke bedre, enn mine forventninger til skolen. Uansett hva slags type du er som menneske, så vil du finne noen som passer deg. Og i tillegg så er det jo veldig gøy med revy, da, at det er en byskole, så er det jo ofte liksom ekstra med revy. På liksom, for eksempel Blindern og Handel, så er det kanskje russebuss som er det sosiale eventet, mens på Foss så er kanskje revyen det som på en måte virkelig er den sosiale sammenkomsten på skolen, da. Og det er veldig gøy å være med på. Jeg søkte Foss fordi jeg visste det var folk som var lik meg, like de samme tingene. Hva var revyen? Jeg valgte faktisk Foss fordi jeg så revyen på Nationaltheatret. Og musikkfolka. Vi går studiet, men vi er så fan av musikk. Jeg begynte ganske tidlig å glede meg til videregående, og spesielt til Foss. Og så var vel Foss den eneste videregående jeg ikke hadde hørt noe negativt om. Det har veldig bra skolemiljø. De har veldig bra lærere, og både studie og musikk har veldig bra linjer. Folk tar vare på hverandre i klassene, og man merker at det er veldig god stemning hele tiden. Jeg liker veldig godt det sosiale. Jeg liker revyen, det synes jeg er veldig gøy. Og jeg gleder meg alltid til å gå på skolen. Jeg søkte på oss fordi det er bare... Jeg har hørt så mye positivt om det. Skole, bygge, nær beliggenhet til Grunnløkka. Kjempefint område. Altså, hvis man tidligere har bodd steder som er litt langt unna senteret, for eksempel, da, så er det å begynne på byskole som Foss en fin mulighet da, til å bli litt bedre kjent med bydelene i Oslo. Ja, dette er syvkiosken. Den ligger rett ved Foss, og det er veldig, veldig god pølse. Det er Oslos beste pølse, mener veldig mange, inkludert meg. Her er Pimble Flora Vintage. Her går vi for mye munches. Der oppe ligger begge i Drukka, og der er Mucho Mas. Så det finnes bra mat og klær for alle. Rett der nede finner vi også Fretex og Futur. Og enda litt lenger ned Guff, som er veldig populære blant en del som går på Foss. Nå er vi på vei fra Øvre til Nedre Foss. Nedre Foss er den nye bygningen vi har fått i år. Den nye bygningen gjør at vi får enda mer plass på skolen. Vi har fått masse nytt og enda bedre musikkutstyr enn det vi hadde før. Da er vi kommet oss ned til Nedre Foss. Så dette er en av øvingsrommene på Nedre Foss. Det finnes større øvingsrom enn dette, men disse kan man gå inn på absolutt når man vil, til sent på kvelden og tidlig om morgenen. Og øve sammen og alene og med apps, og det er veldig bra utstyr på alle rommene. Først og fremst så søkte jeg Foss fordi det er en veldig fin musikklinje. Jeg tror det er muligheten til å være mest mulig med elever når vi først er på skolen, siden alle sitter ute eller er med hverandre i fritiden. Jeg tenkte jeg ville gå på en skole som hadde både bra faglig stoff og bra inkluderende miljø, og det var Foss. Er det noe mer du vil si til tiendeklassinger som vurderer å søke Foss? Søk Foss. Ja. Søk Foss. Søk Foss. Ja, det beste er å søke Foss. Ja.